Det er jo helt sinnssykt. Ny arbeidskontrakt, høyere lønn. Tenk å våkne til dette. Tenk når det er solnedgang her, liksom. Ser på Sex and the City på nytt og drikker masse vann. God morgen alle sammen, og velkommen til en ny video. Herregud, det er lenge siden jeg har vlogget, og det sier jeg virkelig hver gang, men det har skjedd så mye. Jeg har fått en høyere stilling i firmaet jeg jobber for. Det er jo helt sinnssykt. Ny arbeidskontrakt, høyere lønn, og det er supert. Jeg hadde mitt aller første teammøte. Det var veldig, veldig spesielt for min del, fordi det var liksom en av de tingene som jeg har ansvar for, er da å ha liksom teammøte og liksom oppdatere folk på hva som er det nye liksom statusen da. Nå ser brynene mine helt forferdelige ut, men det går bra. Uansett så har også tvillingen min kjøpt seg bolig. Herregud, er ikke det? Det er jo det største, en av de største tingene som finnes. Det er latterlig bra og veldig, veldig gøy. Og nå skal jeg ut og spise middag med veninner. Så bli med på det. Lockdown er fortsatt greia i NL. Så vi har fortsatt lockdown i en måned til. Pressekonferansen i går sa det i hvert fall, og jeg ble jo litt sånn skuffet da, liksom. Det var ikke overraskende, men jeg ble fortsatt veldig skuffet over nyhetene. Men sånn er det jo, og så får vi bare ta det som det kommer. Herregud, se på denne leiligheten. Dette her er hvordan en studentleilighet ser ut i Rotterdam. Så denne her er ganske litt sånn normal faktisk. Koster rundt 8000 per måned. Og her er det et lite kjøkken. Det er et lite bord som hun har fikset selv. Og så er det en seng og store vinduer. Jeg elsker sånne leiligheter med sånne store vinduer. Jeg skulle ønske at jeg også hadde det. Og sjekk denne utsikten. Så dette er utsikten fra sengen hennes. Altså, tenk å våkne til dette. Tenk når det er solnedgang her, liksom. Og bare helt nydelig. Så her har det liksom kanalen gjennom byen. Og der er biblioteket, så det er veldig, veldig nærme ting, og det er midt i sentrum. Og ja, så dette har hun leid da. Veldig fin leilighet, og der er kjøkkenet. Og her er badet, så det er da et studio. Sjekk dette badet, så fint. Alt det du trenger i et bad, dusj, do, vask. Og det er ganske stort, vil jeg si. Så, nydelig. Nydelig leilighet. Og så i dag skal vi spise hotpot, som er kinesisk, hva er det heter? Hotpot. Det er jo da, man legger inn forskjellige ting, sånn som dette her, og så kan man bare velge hva man har lyst til å spise, og ja, jeg gleder meg masse. Det er lenge siden jeg har funnet på noen med noen som helst, fordi jeg har jobbet så mye. Det er så hyggelig! Jeg bare føler at det er helg nå, og det er utrolig koselig, og været er fantastisk, og se på dette lyset, herregud! Det er derfor jeg ønsker større vinduer til leiligheten min. Den neste leiligheten jeg kommer til å bo i skal prioritere vinduer, for å si det sånn. Venninnen min er veldig glad i planter, som dere ser her. Så nydelig. Det er jo dette her veldig viktig med hjemmekontor, at du har en pult og en monitor. Og så har hun kommeliten til Mac'en sin. Og så har hun iPad'en sin her. Hun er veldig flink til å studere. Dette her er en nederlandsk design som heter Dopper. Veldig gode flasker. Jeg har den selv i blå. Og ja, fint. Nå skal jeg jobbe. Jeg har nettopp kommet hjem fra en overnatting hos en venninne av meg. Det var bare oss to. Så det var veldig hyggelig, og hun ble 23. Så hun er ett år yngre enn meg. Men nå er vi like gamle. Helt til august, og så blir jeg 24. Men ja, det var veldig koselig. Veldig hyggelig å være hos henne, og ja. Jeg drakk litt kaffe i dag morges, og så hadde jeg også en baguette til frokost, og så nå er jeg ganske sliten, men jeg skal jobbe i 3 timer. Jeg starter klokka 3, og den er 10 på 3 akkurat nå. Ellers så skjer det ikke kjempe mye. Jeg skal jobbe til klokka 6, og så
har jeg fri i morgen. Det er deilig. Jeg har egentlig ferie nå. I en uke, det er sånn vinterferie. Og som dere hører så er jeg litt sliten. Jeg sov ikke sånn kjempe mye med natt. Vi la oss klokka 3. Men vi hadde det veldig gøy. Og venninnen min og jeg, vi spilte Train to Ride Europe. Og det var veldig, veldig gøy. Et veldig sånn taktisk spill. Første gangen så tappte jeg, fordi da var det liksom forklaringsrunden, og så vant jeg den andre runden, så det var veldig gøy. Det er liksom om å gjøre og bygge tog, og liksom jo lengre togskinner du har, jo bedre. Og så skal du prøve å liksom gå i forskjellige destinasjoner, og samle poeng og sånne ting. Det er veldig, veldig gøy. Det er nesten som Risk, bare at du liksom dekker dine egne tog, og mange forskjellige farger. Så jeg var liksom gul, den første runden så var jeg blå, og så den andre runden var gul, og så, ja. Det var veldig, veldig, veldig gøy å spille. Når det kommer til sånne brettspill og sånn, så elsker jeg å spille brettspill og forskjellige typer sånne spill. Jeg liker å dra på hytta for å spille spill, og jeg synes det er utrolig morsomt. Ser på Sex and the City på nytt, og drikker masse vann. Jeg elsker denne serien, jeg synes den er kjempebra. Jeg liker Sex and the City, og ja, det er gøy. Og jeg har startet med sånn her, som er sånn der, dette her er egentlig en sånn der melkekartong i NL. Og så har jeg bare skrevet sånn, good morning, you got it, reminded your goal, remember your goal, that's it, no excuses, a little bit more, well done. Så hver dag så drikker jeg en hel sånn, sånn at jeg passer på at jeg får i meg nok vann. Det er veldig, veldig god motivasjon, så nå har jeg drukket så mye. Og innen i kveld så skal jeg ha drukket opp hele denne. Jeg fyller den opp hver morgen, og så drikker jeg hele hver kveld. Og det har jeg da startet med de siste ukene for å drikke mer vann. Så et godt tips om du lurer på hvordan du kan bli bedre på å ta i liksom, vanninntak. Ha høyere vanninntak, og ja, ikke så mye annet. Jeg så på den der Råbank på NRK, og nå driver jeg og ser på Sløse Tjokke på NRK TV. Veldig glad for at NRK TV fortsatt funker i utlandet, må bare logge inn. Og noen ting, så jeg så på liksom Klessjokk, og jeg jobber jo liksom i et motehus, eller liksom for hvert fall, ja, skal jeg kalle det motehus, I don't know. I hvert fall for et firma som selger klær, og så ble jeg veldig sånn der, wow, altså resirkulering er jo noe vi jobber fremover med, og så det var i hvert fall en veldig spennende episode å se på, og så kommer det en ny episode på onsdager, tror jeg. Og da skal du, Tix skal være med på Elektro, og det var Alexandra Joner som hadde sånn der ikke-kast-kampanje. Så veldig spennende å se på det. Og ellers så nå tar jeg bare en pause av leiligheten. Det skal komme en kommode her når IKEA åpner. Dette er det som skjer liksom med lockdown. Jeg blir kvitt ting, og så blir det bare et sånn åpent stort gap. Der hengt opp speil. Så der er jeg. Og jeg er veldig fornøyd med det speilet. Og henger alltid paraplyen ved døren, fordi det regner skikkelig mye i NL. I går så trodde jeg at vasken var på, men det regnet ute. Og vi har sånn der metall, hva er det heter, sånn der metall gjære på balkongen. Og da begynner det å lage masse lyder og ja. Så det som er fint er jo at man kan, jeg kan liksom mens jeg jobber, så kan jeg slå på rumbaen, så kan den støvsuge mens jeg jobber og ja, den rumbaen, altså, det var en god investering, holdt jeg på å si. Det var ikke jeg som kjøpte den, men jeg fikk den i hvert fall i gave. Så den rumbaen fikk jeg da av mamma før hun døde, og det var da jeg kom i, liksom, jeg tok den med i håndbagasjen, så hvis du lurer på om du kan ta med støvsuger i håndbagasjen, så kan du det. I hvert fall en rumba. Så det, jeg var veldig, veldig engstelig for det. Og jeg kjente at, herregud, tenk om de tar fra meg rumbaen. Caroline, tullingen min, måtte bli med på flyplassen. For jeg var dritredd for at Securitas kommer til å ta den fra meg. Og hvis de skulle ta den fra meg, så hadde jeg i hvert fall sagt sånn, ok, jeg vil gjerne gi den til tullingen min. Hun står der borte. Så kan hun ta liksom rumbaen. Altså, jeg måtte lese på nett om det var noen som hadde tatt med støvsuger i håndbagasjen før. Det var veldig sånn der
De var sånn der, du har noe sånn stort elektronikk i håndbagasjen, hva er det for noe, du må nesten ta det ut. Og da var jeg sånn, åja, ja, det er liksom bare en rumba da, og de bare, åja, ok, greit, nei, men da kan du gå videre. Så jeg ble sånn dritstressa, for hver gang det er kontroll på flyplassen, så blir jeg sånn skikkelig stressa. Så ja, jeg fikk med meg den, så det var jo veldig bra.